Hallo. Takk for sist til alle som kom på 15. Superfett. Spesiell skjæra til Kevin, Space og Pyromaren, som hadde en killer battle, synes jeg. Æra for å annonsere en ny event 13. oktober. Har ikke venue enda. Rop på meg hvis du har spotten, liksom. Hvis du har en tappekran og vil bli rik. Vi kommer med en shitload med folk klokka 1 eller 2. Er der i 4-5 timer. Basically så får du en lørdag til i uka, liksom. Vi trenger litt god plass og helst litt bra lys. Rop på meg, nils@battles.no. Hvis du vil være med i ligaen, nils@battles.no. Legg vel audio hvis du har, og fortell litt om deg selv. Ellers la meg nevne kommentarfeltet på YouTube. Det er stort sett jeg som svarer på de, men det kan også være noen andre. Vi er flere som har passord og så videre, som jobber med Skis TV. Så det er fint hvis spørsmål om ja, Skis TV-ting, battlen og så videre kommer der. Men sånn, når får vi se deg i ringen igjen snart, Nils? Det er det cool hvis du kommer på Twitteren, så er det uansett jeg som svarer på det. Men det trenger ikke å stå under alle mulige andre random battles, bare fordi dere får tak i meg der, på en måte. Twitteren er @nilsomskills, N-I-L-S-M-S-K-I-L-S. Ja, følger du med der, så er du alltid oppdatert. Når det gjelder 13. så kommer jeg tilbake med flyer, Facebook-event, all infoen du trenger. Men jeg sier fra nå, så folk kan planlegge livet sitt og holde helgen. Og ja, det blir som vanlig en del nye folk. Folk dere ikke har sett før, eller folk du kanskje har sett en gang før hvis du kom på eventsa, men som man ikke har sett på nettet. I tillegg til det så blir det blant annet dobbel mot Dominica, Palabras mot Heem Jugen, endelig Ganji mot Bicep, shout out til Ganji, bra debut sist. Big Daddy Karsten mot Lars Rubix, Postal mot Drifty Kid, og ikke minst Bru mot Hayuken. Ikke så mye mer å si, holde helga, kom i god tid når du kommer. Sist så måtte vi stenge et kvarter etter at vi åpnet. Det er superfett at det er så mange som vil komme på tryoutsa, men jeg ser ikke for meg at jeg kommer til å gjøre venuesa noe særlig større da, selv om vi kan ha mange flere betalende publikummer inn, så er det liksom de urutinerte har kanskje ikke så mye boost i stemmen, og det er greit at det ikke blir alt for stort på en måte, så vær ute i god tid, det er ikke noe forhåndssalg her. Følg med på facebook.com/skistv. Når eventen er oppe så har du all infoen der. Vi ses.